gjorde visst det. Kom inn, min kjære venn Julian. Velkommen til billettkisten! Har huset ditt navn? Ja. Alle hus med respekt for seg selv bør ha et navn. Har ikke ditt hus noen navn? Da må du si til foreldrene dine at dere må finne et snarest. Villakvisten er så fint, synes jeg. Jeg visste med en gang at jeg kommer til å trives her når vi flyttet inn. Et hus med et slikt navn er garantert et fint sted å bo. Når flyttet dere hit? Da jeg var liten.